yogaseanse før vi sier ha det til 2021. Jeg håper dere har det bra. Dagens yogatime blir på bare 40 minutter. Dere trenger blokker. Og vi skal ha en sånn helhetlig praksis, enkel og grei. Bare for å bevege litt kroppen, for å løsne opp stive muskler, men også bruke litt muskler og pust som vanlig. Så kom til toppen av matta di. Føttene på hoftebredds avstand som vanlig. Tærne peker forover. Og bruk litt tid til å kjenne begge føtter godt plantet på matta. Så du må gjerne løfte litt tærne, og så ta tærne ned. Og det vi ofte sikter etter når vi gjør stående stillinger, er å prøve å fordele vekta til kroppen på begge føtter. Jeg vet ikke hvordan det er hos dere, men jeg ofte har en tendens til å lene meg på den ene siden. Og så presse litt grann mer ned med store tærne, uten å anstrenge deg. Og det hjelper litt for balansen. Så prøv å kjenne litt på det i disse første sekundene av seansen vår. Og derfra kjenn hvordan beina er litt sterke, så du kan stramme litt lårmusklene. Du må gjerne bøye litt knærne, halve beinet peker ned. Og forleng ryggen, og rull skuldrene bak og ned. Og finn det riktige stedet å være når det gjelder knærne. Så hvis du bøyer for mye, så blir det veldig kunstig, men prøv å ikke overstreke heller, det er ikke så veldig sunt for knærne dine. Og hvis du føler at det er greit, så kan du lukke øynene. Og som vanlig starter vi med å bringe oppmerksomheten innover, så kjenn kroppen. Hvordan føles kroppen i dag? Er du sliten i noen kroppsdeler, eller føles litt stivere? Og hold deg bak hodet gjennom dagens øvelser. Og så bringer jeg oppmerksomheten til pusten. Og ved neste utpust, pust helt ut. Og ved neste innpust, pust dypt inn. Og igjen puste helt ut gjennom nesa. Og igjen puste dypt inn gjennom nesa. Og helt ut. Så bare fortsett slik. Du må gjerne leke litt med, eller ikke leke, men være litt nysgjerrig. Hvor langt er det behagelig og avslappende å puste ut uten at du kjenner at du begynner å anstrenge deg. Og det samme med innpust og pust inn. Og kjenn hvordan hele brystkassa fylles med luft. Og puste ut, la hele kroppen slappe av. Og to til her, puste dypt inn, og helt ut. Og siste, og puste helt ut. Åpne øynene. Ved neste innpust, da armene over hodet, puste inn. Bøy knærne og puste ut. Bøy halvveis forover med strak rygg. Hendene på leggene. Puste inn, se opp. Og puste ut. La over kroppen henge. La hodet henge. Puste dypt inn her. Og ut. Bøy knærne og puste inn. Kom hele veien opp. Og puste ut armene på siden. Halve hilsener til solen, og igjen puste inn, bøy litt grann knærne, og bøy forover. Hendene på lårene, hendene puste inn, se opp, forleng ryggen, og puste ut, la over kroppen henge, slapp av i hodet, slapp av i skuldre, og puste ut. Og neste innpust, kom hele veien opp igjen, armene over hodet, og hendene ned. Og en til som den her, puste inn, og bøy, hendene på leggene, se opp,
Og bøy. Bli her, full inn og utpust. Du må gjerne ta kroppsvekta litt forover mot tærne. Da kjenner du sikkert at det tøyer litt ekstra på baksiden av beina. Og ved neste innpust, kom hele veien opp armene over hodet. Og armene på siden, puster ut. Og vi legger litt til, puster inn og armene opp. Og puster ut, bøy forover. Hendene på leggene, puster inn og puster ut. Begge hendene på matta, puster inn, høyre bein bak, venstre bein bak, knærne ned og puster ut, legg deg ned på magen. Puster inn, kobra. Puster ut, panna ned. Puster inn, skyv deg bakover gjennom knærne og puster ut, hunden som ser ned. Og bli her. Så husk, skiv hælene ned, selv om de ikke rører matta, og sitte knokene opp. Forleng over kroppen, skiv hendene som om du skulle prøve å skyve gulvet vekk fra deg. Prøv å slappe av i hodet og nakken. Og neste innpust, bøy knærne og se forover. Puste ut, gå mot hendene. Bøy litt grann knærne, puste inn, se opp. Og puste ut, la overkroppen henge. Og neste innpust, kom hele veien opp, armene over hodet. Og puste ut, armene ned. Og igjen, puste inn. Bøy, og bøy forover. Hendene på leggene, puste inn. Og ut. Hendene på matta, neste innpust, da venstre bein bak, og høyre bein bak. Knærne ned, og legg deg ned på magen ved utpust. Puste inn, kobra. Puste ut, panna ned. Puste inn, skyv deg bakover gjennom knærne, og hunden som ser ned. Pust. Og i neste innpust, se opp, bøy knærne. Puste ut, gå mot hendene. Puste inn hendene på leggene, forleng ryggen. Puste ut, la over kroppen henge. Skyv knærne, nei, bøy knærne litt grann mer. Og med strakk rygg, kom hele veien opp armene over hodet. Og armene mot siden, puste ut. Og vi legger til, puste inn. Og bøy. Puste inn, se opp. Og bøy, hendene på matta. Puste inn, høyre bein bak, venstre bein bak. Og enten ta knærne ned, eller kom helt ned til å legge deg på magen. Puste inn, se opp. Puste ut, panna ned. Puste inn, skyv deg tilbake til planken, eller gjennom knærne. Og hunden som ser ned. Puste inn, og puste ut, og knærne ned. Flytt hendene litt nærmere deg, rett under skuldrene. Puste inn, ku, og puste ut, katt. Og to til, puste inn, og puste ut. Og siste, puste inn. Og puste ut. Da hendene litt lengre frem, puste inn. Og ved utpust, kom i hunden som ser ned. Bøy knærne, se forover, puste inn. Og gå mot hendene. Puste inn, se opp. Og bøy. Og ved neste innpust, med strakk rygg, kom hele veien opp armene over hodet. Og armene på siden, puste ut. Og vi gjør det samme. Armene over hodet, innpust. Bøy knærne, bøy forover. Hendene på leggene, forleng ryggen, åpne brystet. Og la over kroppen. Slapp av, utpust. Hendene på matta, venstre bein bak, innpust. Høyre bein bak. Og forsiktig legg deg ned på magen. Puste inn, kobra.
Puste ut panna nu. Og enten skyv deg gjennom knærne eller opp i planken ved innpust. Og puste ut hunden som ser ned. Siste inn- og utpust her. Og knærne ned. Hendene rett under skuldrene. Og ved neste innpust, ku igjen. Og puste ut katt. Og to til, puste inn. Og puste ut. Og siste. Og puste ut. Puste inn, ta hendene litt lengre frem. Og ved utpust, hunden som ser ned. Bøy knærne, se opp ved innpust. Og gå mot hendene, puste ut. Se opp. Og bøy. Bøy knærne med strak rygg. Kom hele veien opp, armene over hodet. Og hendene. Vi fortsetter å leke litt med denne måten å bevege oss på, så puste inn armen over hodet og bøy. Hendene på leggene, se opp og bøy. Puste inn, høyre bein bak, venstre fot bak, og forsiktig legg deg ned på magen. Puste inn, kobra. Puste ut, panna ned. Skyv deg bakover eller opp til planke ved innpust. Og puste ut hunden som ser ned. Ved neste innpust, kom tilbake til planke. Og bli her. Du må gjerne ta knærne ned hvis du føler at full planke er utfordrende. Siste inn- og utpust her. Ta høyre hånd rett under ansiktet ditt på matta, og rull mot venstre inn i sideplanke, og venstre arm opp. Pust. Venstre hånd ned, og forsiktig rull mot høyre sideplanke på andre siden, og høyre arm opp. Høyre hånd ned, puste inn, og tilbake til hunden som ser ned. Bøy knærne, se forover og gå mot hendene. Og puste inn, se opp, og bøy. Og med strak rygg, kom hele veien opp, armene over hodet, og puste ut. En gang til som den her, puste inn, og bøy. Hendene på leggene, se opp, og bøy. Hendene på matta, venstre bein bak, høyre fot bak, inn i planke, og legg deg ned på magen. Kobra, og panna ned. Tilbake til planke, eller gjennom knærne, og hunden som ser. Husk å bruke pusten. Den neste innpust, tilbake til planke. Bli her. Husk å prøve å holde en rett linje fra hodet til hælene. Så løft knærne opp, men ikke la rumpa komme opp eller falle ned. Så bruk magemusklene. Den neste innpust, høyre hånd rett under ansiktet hit på matta. Og rull mot venstre, venstre arm. Og pust. Og neste innpust, venstre hånd. Fin balansen, og rull mot høyre. Og høyre arm opp. Siste inn- og utpust her. Puste helt ut.
og høyre hånd ned. Planke, puste inn. Og hunden som svømmer. Bøy knærne, se forover. Gå mot hendene. Puste inn, se opp. Og bøy. Og neste innpust, kom hele veien opp. Armene over hodet. Og puste ut armene. Siste runde her, puste inn. Og med den mener jeg to ganger. Puste ut. Med en variasjon. Puste inn. Og bøy. Hendene på matta. Høyre bein bak. Venstre bein bak. Og ned. Og legge deg på magen. Gå over det. Og panna ned. Skyv deg tilbake til planke eller gjennom knærne. Og hunden som sender. Prøv å passe på at du fullfører hver bevegelse før du flytter til neste bevegelse. For å kunne gjøre det, så kan du bruke pusten. Så ikke prøv å flytte på deg før du er ferdig med den innpusten eller utpusten. Den neste innpust er høyre bein foran mellom hendene i høy utfall. Og ta tak i blokkene dine. Og bli her. Siste inn og utpust her. Ta venstre blokk innenfor høyre fot. Venstre hånd på blokken. Og vri mot høyre. Ta høyre arm opp. Og pust. Åpne brystet. Prøv å skape plass i overkroppen. Hold beina stabile. Siste inn og utpust her. Puste ut. Ta hånda ned. Og bak kneet ned. Over kroppen opp. Venstre hånd på utsida. Høyre kne. Åpne brystet for lenge over kroppen. Og vri mot høyre. Dette er versjon 1. Hvis du har lyst til å gå litt dypere, så kan du ta albuet på utsida av kneet. Og tommelene på midten av brystet. Fortsett å åpne brystet, men sjekk at du klarer å puste. Det kan være litt utfordrende når det gjelder balanse. Og siste vanskelighetsgrad er å løfte bak kneet hvis du vil, men du må ikke det. Siste inn- og utpust her. Puste helt ut. Ta hendene tilbake på hver side av høyre fot. Og puste inn. Kom inn i hunden som ser ned. Puste ut. Puste inn. Venstre bein foran. Høy utfall. Igjen ta tak i blokken din. Åpne brystet. Forleng ryggen. Strake armer. Skuldrene vekk fra ørene. Ta høyre blokk på utsida av venstre fot. Innsida, sorry. Og vri mot venstre. Løfte venstre arm opp. Hånda ned. Bak knene. Over kroppen opp. Og enten vri i den enkleste versjonen, som kan være den beste for deg. Eller ved å ta høyre albue på utsida av venstre kne. En god måte å vite om den versjonen du velger er den riktige for deg, er å sjekke pusten. Hvis du blir andpustet og du ikke klarer å puste dypt, da må du mest sannsynlig gå for et nivå, et litt lavere nivå. Siste inn- og utpust her. Puste ut. Hendene på hver side av venstre fot. Og venstre fot bak planken. Og legg deg ned på magen.
Puste inn kobra. Og beina ned. Skyv deg opp gjennom knærne eller opp i planken og puste ut hunden som selger. To inn og ut, pust til her. Og bøy knærne, se forover. Gå mot føttene. Puste inn, se opp. Og bøy. Og med neste inn, pust, kom hele veien opp. Armene over hodet. Og hendene. Bra. Vi skal gjøre noen stående stillinger. Så kom igjen til toppen av matta di. Og ha blokkene dine i nærheten. Så føttene på hoftebreddsavstand. Og vi starter med å ta høyre fot bak. Du trenger ikke ha så veldig mye avstand til å begynne med. Så kanskje omtrent like langt som ett av dine bein. Men du kan justere litt etter hvert. Hofta peker forover. Begge føtter er godt plantet på matta, spesielt bak hælen. Armen over hodet, virabhadrasana 1. Og puste ut. Bøy for kne. Pass på at overkroppen din er i linje med hofta di, så den følger ikke kne. Og pust. Så pass på at hofta di peker forover. Og bare bruk pusten. Siste inn- og utpust her. Puste ut. Puste inn, forleng venstre bein. Puste ut, ta armene ned. Hendene på midja, puste inn, åpne brystet. Begge beina er strakke nå. Puste ut, bøy halvveis forover. Ta tak i blokkene dine, jeg liker å ha dem på høyeste nivå. Skyv håndflatene på blokkene, åpne brystet. Så du tenker på å skyve høyre hofte litt forover og venstre hofte litt bakover. Stramme begge lår, begge beina, nei, lårene til begge bein. Og prøv å slappe av i ansiktet. Så se ned mot venstre fot. Prøv å holde hodet, nakken og ryggsøylen i linje. Og to inn og utpust til her. Press store tåa til venstre fot ned på matta. Ta blokkene litt lengre foran. Og her kan du, hvis det er passer for deg, ta dem til et litt lavere nivå. Og la hodet henge. Så her kan du gjøre det samme bevegelse som man gjør når man gjør hunden som ser ned. Ved å skyve håndflatene ned på blokkene, som om du prøver å og dytte dem vekk fra deg. Da tøyer du litt mer på siden av ryggen. Ta oppmerksomheten tilbake på beina, så beina er sterke, stabile. Skyv begge føtter ned. Siste inn- og utpust her. Pust det helt ut. Og forsiktig ta blokkene på hver side av venstre fot. Og kom opp. Ta med deg blokkene dine. Så vri mot høyre. Åpne avstanden mellom beina litt mer. Vi skal inn i trekanten, så du kan ta blokken din på innsida av venstre fot. Først pass litt på at beina dine er som de skal. Hofta de peker mot høyre nå. Åpne armene, puste inn, strake, sterke armer, men slapp av i skuldret. Og puste ut, kom inn i trekanten. Så du må gjerne ha blokken der hvor du føler deg behagelig. Av og til synes jeg det er veldig deilig å ha det på høyeste nivå. For da kan jeg fokusere på å legge plass til overkroppen. Så da presser jeg begge føtter godt ned på matta, kjenner at jeg tøyer innsida av låret til forbeinet. Stramme litt grann.
sette musklene for å kjenne at jeg åpner hofte. To inn og pust til her. Pust det helt ut. Pust inn, kom opp igjen. Og ja, det er jätteviktig. Krig 1, 2. Så sjekk igjen over kroppen, skuldre. Og vi må gjerne se mot venstre hånd. Prøv å slappe av i ansiktet. Og fortsett å bruke pusten. Siste inn- og utpust her. Puste helt ut. Sleng venstre bein. Da høyre bein litt nærmere. Og se igjen forover på toppen av matten. Ta blokkene tilbake på plass. Og når du er klar, ta venstre fot bak. Så vi gjør alt sammen på andre siden. Så igjen skyv begge føtter ned, stram. Begge lår, eller lårene til begge bein. Ja, armen over hodet. Hold på mulig med krigeren en. Og puste ut, bøy høyre kne. Du må gjerne justere litt avstand mellom beina hvis du vil, men pass bare på at venstre hæl rører matta. Og pust. Siste inn- og utpust her. Pust det helt ut. Og forleng høyre bein. Ta armene ned. Hendene på midja. Puste inn, åpne brystet. Og puste ut. Bøy forover. Hendene på blokkene. Og bli her. Så gjør de justeringene du trenger å gjøre. For å være mer eller mindre komfortabel i stillingen, samtidig som du kjenner at du bruker kroppen, beina, kjernemuskulatur, men prøv å slappe av i ansiktet. Siste inn- og utpust her. Ta blokkene litt forover, og igjen hvis du vil og kan, ta dem til et litt lavere nivå du kan gjøre det, og la hodet henge. Fortsett å skyve begge føtter ned på matta. Fortsett å slappe av i ansiktet. Det neste innpust, da blokkene tilbake til hver side av høyre fot. Bøy litt grann høyre kne, og ta overkroppen opp. Og se mot venstre, åpne gjerne avstanden mellom beina i forberedelse til trikonasana. Så igjen, sterke, strakke bein, begge bein. Skyv begge føtter ned. Åpne armene. Åpne brystet, puste inn. Og neste utpust, kom ned inn i trekanten. Og pust. Siste inn- og utpust her. Puste helt ut. Komme opp igjen. Armene fortsatt strakke. Og puste ut. Krigeren 2. Og du kan se mot høyre hånd hvis du vil. Siste utpust her. Pust inn, forleng, venstre, høyre, unnskyld, kne. Ta venstre fot litt nærmere. Og ta begge bein sammen foran. Og så legg deg ned på ryggen på matta.
så knærne er bøyd, føttene er nært setet. Her er med langs overkroppen, og føttene på hoftebredds avstand. Skal gjøre broen. Så ved neste innpust, løft hofta opp. Og dette kan være stillingen din, hvis du kjenner at det er nok. Bare press begge armer ned på matta for å støtte litt skuldrene og ta vekk press eller stress fra nakken. Og hvis du er kjent med broen og vil gå i full bro, så kan du flette fingrene under rumpa, rulle skuldrene ned og igjen press begge armer ned på matta, løft brystet opp, knærne peker bakover og bruker pusten. Siste inn og pust her. Pust helt ut. Og slipp fingrene. Rull skuldrene ut. Og la hofta komme helt ned til matta. Knærne mot brystet. Ta tak i store tærne. Og gå inn i happy baby. Prøv å slappe av i hele kroppen. Siste inn og utpust her. Puste helt ut. Slipp tærne og ta venstre bein strakk på matta. Og høyre kne mot venstre inn i vridning. Du kan se mot hånda di. Neste innpust, kom tilbake til midten. Høyre bein strakk på matta. Høyre kne opp mot brystet. Og la høyre kne falle ned mot venstre, inn i en vridning. Og du kan se mot venstre hånd. Siste inn og utpust her. Puste helt ut. Og forsiktig tilbake til midten. Rull mot den ene siden og kom opp til å sitte på matta. Så du har to valg her. Du kan sitte med bein i kors. Bare pass på at du har høyre fot, høyre legg foran. Ellers så kan du prøve å stable leggene oppå hverandre. Der må du ha litt avstand, så du ikke har det veldig nær deg. Du kan godt flekse foten litt, tærne dine peker motsatt vei. Og så tar du andre bein over. Så denne stillingen er veldig effektiv for å tøye setemusklene, men vi er veldig forskjellige, så for noen av oss er det litt utfordrende. Det kan hende at du har et beinsvann. Og det er helt greit så lenge det ikke er direkte vondt. Du må gjerne ha en blokk under. Så det er høyre bein som er på toppen. Venstre hånd på matta. Ta høyre arm opp for lenge. Men prøv å plante begge sitteknokene ned på matta. Og bøy mot venstre. Du kan ta venstre arm litt vekk fra deg. Men prøv å åpne brystet. Og slapp av i ansiktet, slapp av i nakken, slapp av i skuldre. Siste inn og utpust her. Puste helt ut. Og forsiktig komme opp. Og skifte side. Så venstre fot under, høyre
Nei, unnskyld. Høyre fot under, venstre fot over. Høyre hånd på siden. Venstre arm opp. Skyv sitteknokene ned. Forleng over kroppen. Og puste ut. Bøy. Og prøv å slappe av her. Siste inn og utpust her. Puste helt ut. Og forsiktig komme opp. Vi skal gjøre en liten en stilling som kan være litt utfordrende for enkelte, så prøv å justere så godt som mulig. Så, ta venstre fot på utsida av venstre bein, rett og slett. Og høyre fotsål på innsida av venstre lår. Det kan hende at dette her er det mer enn nok for deg for å kjenne at du tøyer forsida av låra. Låret. Og så kan du, hvis det er veldig ubehagelig, så kan du sitte på en blokk. Det kan hende det hjelper. Eller rulle for eksempel et pled, eller ha en pute under, eller hva du føler er mest behagelig. Hvis du føler at dette her er enkelt, og du kjenner ikke noe ubehag, så kan du komme ned på albuene. Og da kan du løfte litt grann hofta og skyve den litt nærmere forsiden av matta di. Og bli her. Så det vi sikter etter er å presse litt grann venstre kne mot matta. Og skyve litt grann hofta forover. Så du kan gjøre det ved å stramme venstre settemuskler. Og prøv å slappe av i ansiktet. Og hvis dette her er veldig behagelig, og du vil gå enda dypere i stillingen, så kan du legge deg ned på ryggen. Men husk at det ikke er noe konkurranse, det er ikke noe mål å nå gulvet på bekostning av kneet ditt. Så gå der hvor du kjenner at det er, det kan føles litt ubehagelig. Men ikke så ubehagelig at du ikke får puste. Så prøv å kjenne forskjellen mellom ubehag og direkte smerte. For det der skal du ikke føle når du driver med yoga. Og i neste innpust kom forsiktig opp. Og skifte side. Så ta venstre fot foran. Høyre. Bak. Venstre fot på innsida av høyre lår. Løfte litt grann hofta og sette litt grann lengre fremover. Og det kan være din stilling og bare bli her. Eller så kommer du ned på albuene. Prøv å åpne brystet og slappe av her. Hvis du føler at du kan gå litt dypere, så tar du ryggen ned forsiktig. Det jeg gjør det var ikke så forsiktig. Men jeg er veldig vant til den stillingen. Den gjør jeg nesten hver dag. Så det er en veldig deilig måte å tøye hofteleddene, som veldig fort blir stramme hos meg. Hvis det er innover pust her. Helt ut. Forsiktig kom opp. Da begge fotsåler sammen foran deg inn i, ja, den her. Mange navn den stillingen, men den er litt mest der, sommerfuglen. Den tror jeg navnet kommer fra yin yoga. Så vi tar fotsålene sammen. Du må bestemme hvor langt eller hvor nært deg du vil ha hælene. Jo nærmere, jo mer du kjenner det på innsida av låra, men jo mer du risikerer å sitte her. Og det vil du ikke gjøre. Du vil sitte høyt oppe i sitteknokene, så du kan godt være litt
vekk fra deg. Og vi blir litt her med strakke rygg, så litt mer aktiv stilling. Rull skuldrene ned og bak fra ørene. Ved neste utpust, forsiktig bøy forover. Ved neste innpust, forsiktig komme opp. Sitte beina i kors på en komfortabel måte for å avslutte. La ryggen være lang, skuldre avslappa, ansiktet avslappa. Håndflatene sammen, tomlene mot brystet. Ta litt tid igjen for å kjenne kroppen. Puste dypt inn gjennom nesa. Og ut gjennom munnen. Og igjen puste inn. Og ut. Og siste. Og takk for i dag. Takk for enda et år med yoga på nettet. Jeg sikkert er feil, så har vi holdt ut hele året nå. Det å ha mulighet til å undervise yoga til dere er en veldig fin måte for meg å lære på. Så jeg er veldig takknemlig for at dere fortsetter å være med. Og jeg håper vi ses i januar. Ha en fin juleferie. Prøv å slappe av. Prøv å ha det akkurat sånn som du vil ha det. Pass på at du tar ansvar for å ha det sånn som du vil ha det. Ha det!